De kunne jo ikke være der fordi vi hadde jo beskyttet oss og gjort alt riktig. Men plutselig så sto vi jo der da, og måtte stille oss spørsmålet. Abort eller ikke? Ok, jeg forstår at du er litt sint. Ja, du har sikkert også vært sint i den situasjonen. Her hjemme så har vi lørdagsgodteri. Og jeg har veldig lyst til å ha en fin lørdag med deg. Er det mulig? Stemmen rundt tilsa at vi burde ta abort. Alle utenom tre av mine nærmeste sa det. Og hadde det ikke vært for at jeg hadde den ene av de tre stemmene, så hadde jeg tatt abort. Jeg husker jeg satt der mye og hadde spørsmål og visste ikke helt hvem jeg skulle spørre. Jeg fikk tilbud om å snakke med noen etter at jeg hadde valgt å beholde Matteus. Det er et tilbud jeg hadde trengt før, fordi det er så mange følelser som man trenger å sortere. Vi var kjærester frem til femte måned. De skeptiske stemmene rundt gjorde sånn at han dessverre forsvant. Jeg tenkte liksom at drømmene og alt som lå foran var knust, og at det ikke var håp igjen, at livet var ferdig. Og jeg kunne ikke forstå hvordan jeg som var et barn skulle ta vare på et barn. De spurte om jeg hadde lyst til å se på ultralyd barnet før jeg bestemte meg. Og det forandret alt for meg. At jeg fikk se at dette var et menneskeliv. Å være mamma ikke handlet om alder, at det ikke handlet om situasjonen jeg sto i, men det handlet om hvilken kjærlighet jeg var i stand til å gi til det barnet. Han kommer krypende opp i senga og har veldig lyst at vi skal synge sanger med en gang. Vi skal se på TV, vi skal spise alt gjerne på samme tid. Og det er full gir fra første stund. Han er glad i livet, og det smitter over til oss også. Du trenger ikke slite du ut for å være en god mamma. Jeg trodde dette ville oppta hele min tid, og jeg måtte bruke alle kreftene på det. Men livet som mamma ble mye bedre. Venninnene mine kom hit på jentekveld. Vi dro på kafé, og noen satt og leket med han. Jeg hadde begrenset det i hodet mitt. Livet vårt ble så mye bedre. Jeg tror man heller skal begynne å rette fokuset på hvordan man kan være med å avlaste, hvordan man kan være med å tilrettelegge og sørge for at det barnet kan få en god og trygg fremtid, i stedet for å snakke om at det ikke skal være en fremtid. Det har ikke vært lett, og det kommer mest sannsynlig aldri til å bli lett å være mamma til Matteus. Men i dag har jeg verdens beste sønn som jeg får være mamma til. Og tanken på at jeg var så nær å velge ham bort, det er veldig vondt. At jeg valgte å beholde ham er det beste valget jeg har gjort.